Vi skal gjennom her. Ja, for jeg synes ikke, altså, det gir jo ikke mening. Der skulle det stått mellom to, synes du? Men ned her? Ja. Inntil den. Inntil den der, ja. Men det ser ut som en heis. Halla! Hvor faen har du vært? Jeg har vært på jobb. Skulle vært her for en time siden. Ja, men beklager da. Du har ikke på svarte klær. Jeg har på svart genser. Nei, hold kjeft. Vi har viktigere ting å gjøre. Ta på den her. Dritten her, det går ikke an å lage film når vi ikke får kameravær. Går vi bay? Må vi virkelig tenke på money? Tar OMS-planen og stopper den i rassen, for vi henger fra biler og offrer livet vårt i flaksen. Trodde vi skulle være kreativ, lag det vi vil, men det ser ut som jo Sondre er langt ifra chill. Gjør oss streg inn på faselis. Disse klippet for holdet her er bare trist. Jævla dritt, ass. Men i noe faen i det, vi kjører vårt løp. To terahard, disken var et jævla godt kjøp. Sliter oss ut, det er snart som vi sprekker. Hva er det dere tenker? Føler at vi er i lenke? Post, vet du hva post er? Hva slags opplegg er det her? Sender oss i feltet uten lydstunter. Snart blir vi hos spisspasienter. Ikke ta det så personlig. Vi vil kun at dere skal være mer forsonlig. Vi vil bare lage det vi vil. Så hold kjeft, er du snill. Så får vi et kamera med. Ja, bare ta hva du vil.
la la. Jeg en etikutt, redder regissører i nød. Gjort noe shady shit på opptak, som kan forårsake død. Jeg fucked, mangler lyd, og jeg fyller doble stillinger. Og de sier, ja de sier, vi følger bransjens standarder. Så hva faen, fuck systemet, de sa jobb, for strevet jeg sa fuck systemet. Hvem har egentlig makta, jeg sa fuck systemet. Jobb for strevet, jeg sa fuck systemet. Er du feig, blir filmen slakta. Satan i gatan, redaksjon har makta. Her på skolen lages regler som blir hata. Hva kan de, ledelse, mangler teknisk innsikt, yeah. Se på tredje klasse, som barn i beste tross alder. Fuck systemet, vi sa jo for strevet, jeg sa fuck. Fuck systemet. Er du feig, blir filmen slaktet.